Det er ikke akkurat den mest vanlige sykdommen jeg har fått. Jeg håper jo veldig at det skjer noe snart. Jeg hadde ikke trodd at det skulle ta så lang tid. Nå har vi med lunger til Arne Framberg. Jeg spurte om julaften, ja. Endelig så skjer det noe, og så blir det jo ordentlig nedtur etterpå. Livet på vent på TV 2 onsdag 21.40.